Nå lanserer vi Tine Bedriftsstyring Plus for deg som er melkeprodusent og medlem i Tine og Q-kontrollen. I Plus kan du optimalisere drifta ytterligere. Her får du oversikt med nøkkeltall, produksjonskontroller og prognoser. Du kan raskt se om alt er i henhold til plan eller om noe må gjøres. Er det avvik, vil du få opp varsel om dette, og du kan velge detaljert visning med grafer og nøkkeltall. Innholdet i Tine Bedriftsstyring tilpasser seg skjermstørrelsen din. Med egen app for mobil er det enkelt å registrere inn riktige data der du er. Tine Bedriftsstyring Plus er et abonnement som utvikles trinnvis. Ferdige løsninger legges fortløpende inn i Plus, og månedsprisen øker i takt med innholdet. Når alt er på plass i Plus, blir prisen kr 250 per måned. Trinn 1 er gratis og inneholder produksjonskontroll, fruktbarhet for kyr og kviger, fleksible referansegrupper i mjølkonomi, produksjonskontroll hold, som lanseres snart. På siden Mine abonnement er det enkelt å oppgradere til Plus. La oss ta en titt på plussløsningene i trinn 1. Den største nyheten i pluss trinn 1 er produksjonskontroll fruktbarhet, med oversikt over fruktbarhet i hele besetningen. Hvilke dyr er i brunst, inseminerte eller drektige? Er det noen dyr som bør følges opp? I fruktbarhetsoversikten er status på hvert enkelt dyr i hele laktasjonsperioden vist med ulike farger. Når det er samme farge på kuhode og bakgrunn, er alt i rute. Har hodene en annen farge enn bakgrunnen, kan det være avvik. Du kan selv velge hva du vil se på skjermen. For eksempel bare dyr i første laktasjon, første 150 dager. Blå hoder på grønn bakgrunn bør sjekkes. Du kan klikke på hodet for detaljert visning. Da vises laktasjonskurve med helserelaterte hendelser. En annen nyhet i pluss er fleksible referansegrupper med nøkkeltall i mjølkonomi. Her kan du se hvordan du presterer sammenlignet med andre. Velg referansegruppe selv og sammenlign drifta di med andre gårder. Snart lanserer vi også produksjonskontroll hold som en del av trinn 1. Først for kyr og så for kviger. Bli plussbonde du også, og få en enklere hverdag og mer lønnsom drift. Oppgrader i dag på medlem.tine.no.